og velkommen tilbake til kanalen min. Nå er vi i vakre Gamlebyen. Jeg er så heldig å ha det her type rett utenfor døra mi. Og nå er vi da på Vollane, som det heter her i Gamlebyen. Og her er det jo helt nydelig, for å være helt ærlig. Været er ganske fint nå egentlig, perfekt for trening. Og jeg tenkte rett og slett at jeg skulle ta dere med på en liten treningsøkt. Det eneste jeg skal bruke i dag er mine ben og en benk. Her i Gamlebyen så er det jo benker liksom veldig med jevnt mellomom, så jeg har bare funnet meg en benk i et litt sånn stille sted, så jeg kommer dem bak her nå, de bare venter litt til å gå forbi. Og så, ja, skal jeg bare trene akkurat det jeg har lyst til å trene, og det skal dere få lov til å være med på. Jeg er ikke supergod på hverken hjemmetrening eller utetrening, i hvert fall ikke på en diæreåret, jeg er veldig flink på sommeren, og that's it egentlig. Men jeg tenker at med tanke på situasjonen vi er i nå, så er det bare noe vi må endre på, og vi må gjøre så godt vi kan. Så i dag skal jeg ta utetrening. I går hadde jeg hjemmetrening, og så får vi se litt hva vi gjør fremover. Jeg har også et lite hemmelig mål om å begynne å jogge, og da er det her på Vollane jeg har lyst til å begynne å jogge. Starte der borte for eksempel, og så løpe en halv runde, ta tida, og så løpe den relativt ofte, eller relativt jevnlig, for å se om jeg blir bedre. Så jeg tenker at det må vi bare bruke i karantenetida nå på det. Få gjort sånne ting som vi tenker at det også gjør, men jeg skulle ønske jeg hadde tid til å gjøre det. For nå har vi faktisk tid til det. Men med det så venter vi på at noen har kjørt forbi her, og så setter vi i gang med å trene. Jeg jobbet i 20 sekunder, har tatt en pause i 10 sekunder før jeg har gått videre til neste øvelse. Nå har jeg da kjørt gjennom en runde når jeg filmer det her nå. Jeg skal kjøre to runder til, tenker jeg. Det tenker jeg er en grei runde for min del i dag. Som sagt, trenger ikke være så avansert, trenger ikke være så komplisert, trenger ikke være så fancy øvelser. Dette er i hvert fall mer enn nok for meg. Så jeg håper at dere fikk litt tips, at dere fikk litt inspirasjon. Gjør det beste ut av tida som vi er inne nå, dere, og gi gjerne denne videoen her en tommel opp hvis du har lyst til å se mer. Og så ses vi igjen snart. Om det skal jeg trene ferdig. Så blir det bra. Ok, sett i gang.